Kjære landsmøte, for noen uker siden så feiret vi at det 100 år siden første kvinnen møtte på Stortinget. Anna Rogstad fra Kristiania møtte som vara for statsminister Jens Bratteli. Og på Høyres hjemmeside skriver Høyres kvinneforum følgende. Anna Rogstad var fra Høyre. Gamle ærverdige menn bukket dypt for Anna Rogstad da hun kom anstigende. Og frøken Rogstad ble med respekt fullt titulert hver gang stortingspresidenten ga henne ordet. Sannheten, kjære landsmøte, at Anna Rogstad aldri i sitt liv var medlem av Høyre. Hun var medlem av Frisinnede Venstre, som stilte fellesliste med Høyre. Og hun brukte sin stortingsplass til å kjempe mot alle de høyremennene som visstnok bukket så ærbødig. Hun kjempet for kvinnelig stemmerett. Høyre stemte mot. Statsminister Jens Bratteli, som hun møtte som vara for, var faktisk frontkjemperen mot kvinnelig stemmerett. Så, kjære landsmøte, har jeg en nyhet som våre venner i Arbeiderbevegelsens arkiv har funnet fram til meg. Den fra Aftenposten, 16. januar 1917, og der står det følgende. Overlærer Anna Rogstad har vendt i frisinnede ryggen og meldt seg inn i Arbeiderpartiet. Kjære Helga, nå sitter du på bakrommet og ammer med et nyfødt barn. For 6 år siden var det meg med lille Iver. Og vet ikke om du husker det, Jens, men du måtte rense dressen din etterpå, fordi Iver gulpa nedover buksebeinet. I VG så lova du med gulp på dressen at alle barn skulle få barnehageplass hvis du ble statsminister. Slik ble det. Lovfesting av retten til barnehageplass vil bli stående igjen, som et historisk vedtak gjennomført av vår regjering. Dette har forandret kvinner i Norge sitt liv. Men vi fikk ikke bare rette barnehageplass for ungene våre. I min kommune ble barnehageprisen halvert. Erna Solberg stilte opp i en avis og protesterte mot vårt forslag om makspris i barnehagene. Og hun var ikke snau i sine karakteristikker. Erna Solberg sa at hun nøler ikke med å kalle forslaget gammelstalinistisk. Vedtaket om makspris har endret kvinners liv. Høyre var imot. Jeg husker, Jens, at mammaen til lille Maja på bildet var glad for at du kunne love henne barnehageplass. Men det var en ting hun var enda mer opptatt av på landsmøtet i 2005. Lille Maja har nemlig to mødre. Hun var opptatt av å fortelle deg at hennes datter burde få samme rett til to foreldre som de to andre barna på bildet. Det var også en kamp. Mange har advart oss, så det var utaktisk. Men vi tok den kampen da den sto. Vi har forandret de homofile sitt liv. Nå må altså Høyre slutte med historieforfalskningen. For sannheten at Høyre var mot abortloven. Høyre var mot Gro flere ganger den gangen hun utvidet fødselspermisjonen. Høyre stemte mot fedrekvoten. Høyre var mot SFO. Vi var for makspris og rette barnehageplass, mens Høyre innførte kontantstøtta. Nå har vi styrt i 5,5 år, så nå det jammen meg på tide. I Oslo så det sånn at 80% av de som mottar kontantstøtte for toåringer har minoritetsbakgrunn. Det står i Soria Moria. Senterpartiet har nettopp vedtatt at de med. Nå må vi fjerne kontantstøtta for toåringer. For Arbeiderpartiet så har likestilling handlet om å gi folk en bedre hverdag. Og da må vi spørre oss hva som kan gi kvinner en bedre hverdag i dag. En hovedsak på dette landsmøtet kampen mot ufrivillig deltid. Ingen annen sak har engasjert kvinnenettverket mer det siste året. Dette forslaget vil Helga presentere for landsmøtet i morgen. Det på vårt landsmøte at vi tar de viktigste likestillingspolitiske sakene. I dag sykefraværet blant kvinner 50-60% høyere enn blant menn. Og jeg tror vi har vært litt redd for å snakke om dette, fordi vi opptatt av å fremheve vår god arbeidskraft kvinnen Men sannheten altså at mens sykefraværet blant menn har vært flatt eller fallende, så har det økt med 70% for kvinner fra 1979 til 2009. Vi har et arbeidsliv hvor
kvinne på min alder blir møtt med en helt annen respekt når vi henter barn i barnehagen enn det de godt voksne damene i salen møtte for 25 år siden. Og da spør jeg meg, møter vi den generasjon kvinner som gikk i bresjen for likestilling med samme raushet når de i dag tar omsorg for sine foreldre? Følger dem til legen, hjelper dem hjemme og handler for dem. Det mange godt voksne døtre som har et stort ansvar for sine gamle foreldre. Våre velferdsordninger tilpasset kvinner og menn i denne omsorgsklemma? Og mens vi så at kvinner i arbeidslivet økte, da vi fikk mer fri til å være sammen med ungene våre, det grunn til å tro at bedre permisjonsordninger i alle livsfaser vil gjøre kanskje at kvinner står lenger i arbeidslivet, vil jobbe mer og at de ikke sliter seg ut. Gerd Janne Kristoffersen, leder av Nord-Trøndelag Arbeiderparti, sa til meg da jeg fylte 40, at hun aldri har blitt møtt med så stor respekt i arbeidslivet som da hun var mellom 40 og 50. Både ung og erfaren du nå, sa Gerd Janne til meg. Men det slik at eldre kvinner blir møtt med samme respekt i arbeidslivet som godt voksne menn? Det muligens at menn i 50-året undervurdert. Men jeg tror at kvinner i 50-60-året alt for undervurdert i norsk arbeidsliv. Mange av dem gode ledere. Noen går av før de egentlig ønsker, fordi kompetansen ikke blir verdsatt. Vi trenger deres arbeidskraft enda mer i fremtiden. Men vi må også innse at en del sliter. Mens vi før var opptatt av de tunge løftene i industrien, det i dag kvinnene som tar de tyngste løftene. Kjære, godt voksne damer. Takk for at dere gikk foran og ga oss barnehageplasser og permisjonsordninger. Nå skal vi gi dere samme støtte i kampen for et mer kvinnevennlig arbeidsliv hele livet. Vårt samfunn trenger flere kvinnelige gründere. Kvinner har ofte helt andre forretningsprosjekter enn menn. Tenker andre tanker, kreative på andre måter enn menn. En av gründerne Sarita Saipal fra Kristiansand. Hun leverer indisk ferdigmat til butikker over hele Norge. Og her går Sørlandet foran. For det ikke sant at kvinner på Sørlandet bare tenker tradisjonelt. Kvinner på Sørlandet de tøffeste gründerne. Over 50% av etablererne på Sørlandet kvinner. Det kan vi andre lære noe av. Kjære landsmøte. Det noen som mener at Arbeiderpartiet bør bli mer prinsippfaste i likestillingsdebatten. Det jeg ikke enig i. Jeg mener at denne debatten handler mer om hverdagen enn om prinsippene til folk. Det handler om Majas to mødre. Det handler om Gerd Janne sine tidligere kollegaer i helsevesenet. Og det handler om Sarita Saipals muligheter. For dersom vi vet av prinsipper om hvordan folk bør leve sine liv, som det føles enklere å framføre på Stortingets talerstol enn på Jessheim Storsenter, da har vi tapt. Det har aldri vært Arbeiderpartiets stil. Det i kvinners hverdagsliv Arbeiderpartiet har sin historiske rolle. Takk for oppmerksomheten.